Det jeg har lyst til å snakke om nå, det er å være i bevegelse. Å være fylt av ånden og gjøre det ånden ber deg om å gjøre. For Jesus, han ble fylt av ånden inn i bevegelse. Det står etter at Jesus ble døpt, så ledet ånden han inn i ødemarken. Ånden ledet han ut. Og Jesus sier også det at han gjør det han ser far gjøre. Noe som vil si at Jesus hadde den hellige ånd i seg og ble vist hva han skulle gjøre. Og det kan på mange måter bli litt sånn at ja, men det som jeg gjør, det viser at jeg er kristen. Men i Efeserbrevet kapittel 2, vers 8, så står det jo det at av nåde er dere frelst. Ved tro. Det hviler ikke på gjerninger, sånn at ingen kan bli høy på seg selv. Men at det er Gud som legger gjerninger foran oss, sånn at vi kan gå inn i dem. Og det gir i hvert fall meg en veldig sånn lettelse. Jeg blir veldig beroliget i at når jeg går i mitt liv, så kan jeg plukke opp sånne små ting som Gud har lagt foran meg, sånne små gjerninger som jeg kan gjøre. Og det gjør at jeg slipper å tenke at i egen kraft så skal jeg frelse meg selv. For det kan jeg ikke, for det er av nåde jeg er frelst. Men Jesus også kaller oss jo til bevegelse. Han sier jo, gå ut. Og hvis jeg skulle frelst meg selv, så blir det litt sånn som vannet i denne flasken. Det kan ikke komme ut uten at det kommer luft inn. Men når vannet detter ut her nå uten bevegelse, så blir det veldig oppstykket. Det blir ingen flyt. Det blir bare, nå må jeg jobbe. Gjøre det Gud vil jeg skal gjøre. Gjøre det. Oi, vent, jeg må fylle meg med Gud. Da kommer luften inn. Og hvis dere ser nå, så bare vannet, det blir veldig oppstykket ut. Det bare kommer litt ut av gangen, og så bare litt grann luft inn, sant? Det blir sånne små pauser. Og det er ingen god måte å leve et kristenliv, at du på en måte må gjøre litt her og litt der, og så skal ånden komme og fylle deg liksom etterpå. Mens med denne flasken her, så skal vi sette bevegelse inn i ligningen. Og når bevegelse kommer inn i flasken her nå, jeg skal spinne den rundt, da kommer luften inn samtidig som vannet går ut. Altså du blir fylt av den hellige ånd samtidig som du gjør ting. Så vi skal se om vi får dette til nå. Så der kommer vannet ut samtidig som luften går inn. Og da blir det ikke et åk. Da blir det ganske lett egentlig å gå de skrittene som Gud ber deg om, og plukke opp de gjerningene som den hellige ånd ber deg om. Jeg har lyst til å fortelle en liten historie. Jeg var på vei hjem fra ungdomsmøtet, og hadde egentlig bare lyst til å rekke bussen min. Og på veien til bussen så ser jeg en mann. Han er litt sånn fillete og slitt. Og så føler jeg Gud sier til meg, kjøp han en pølse. Og så tenker jeg, det var så rart at det kan umulig Gud ha sagt til meg. Det var bare en sånn rar tanke som jeg tenkte, jeg har lyst hjem. Så jeg gikk til bussen. Jeg tenkte ikke mer på han enn mannen. Men så kommer han bort og stiller seg ved siden av meg på busstoppet. Og spør om jeg har penger. Jeg går veldig sjeldent rundt med kontanter. Men heldigvis så var det en 7-Eleven rett bak oss. Og de hadde et svært bilde av en pølse på vinduet. Og så tenkte jeg da, søren heller, nå må jeg jo bare gjøre det. Og i det jeg tenkte den tanken, så kom bussen. Og da sto jeg veldig der at, ok, skal jeg gå på bussen og bare gå hjem, eller skal jeg gjøre det Gud ber meg om å gjøre?
Så jeg hukket tak i han. Han snakket ikke norsk eller engelsk, og jeg snakket ikke det språket som han snakket. Så jeg tok tak i han og snudde meg rundt og pekte på det skiltet med pølsen og prøvde å kommunisere at han kunne få en pølse av meg. Så han var litt sånn fortumla, og jeg måtte egentlig bare dra han med meg inn. Og så bar jeg han peke på en pølse der. Og han pekte på en pølse og pekte på det han ville ha på. Og da, det smilet som jeg så hos han etter at han hadde fått denne pølsen, det var helt ubeskrivelig. Jeg tror at han mannen fikk møte Guds godhet den dagen. Det er ikke opp til meg å nødvendigvis fortelle alle om det Jesus sier, men jeg har fått et kall om å i alle fall vise godhet til alle. Og det har jeg lyst til at du også skal få lov å ta del i, at når Den hellige ånd ber deg om noe, du har lov å si nei, men du vil få et veldig bra vitnesbyrd hvis du velger å gå på disse her små tankene, innskytelsene eller ordene som du får. Gud kaller oss til bevegelse. Han har sagt, gå ut og fortell hvem han er. Og i Jakobs brev så står det at uten gjerninger så dør troen. Uten gjerninger så blir du bare en sånn passiv mottaker av kristen tro. Kristen lære, at du kan gjerne tenke alle de rette tankene og holdt på å si gjøre alle de kristne normene. Men uten gjerninger så vil du aldri klare å se en mening med dette. Jeg tror ikke det står fordi at det skal være dømmende om at hvis du ikke gjør alt sammen, så vil ikke Gud ha deg. For du er frelst av nåde. Du er frelst av nåde til å gå i de gjerningene som han har lagt foran deg, som det sto i Efeserbrevet. Og jeg tror det er nettopp de gjerningene Jakob snakker om her. At han vil at du skal gå og plukke opp de små gjerningene som Gud har. Gå på den innskytelsen om å kjøpe en mann en pølse, eller dele Guds godhet, eller til og med dele et bibelvers, hvis du føler deg kalt til det. Og det verste som kan skje, er at folk sier ellers takk, eller nei. Det er mange historier på folk som har gått på det de tror Gud sier, og så har det egentlig bare ført til god stemning, selv om det ikke nødvendigvis traff. For folk lengter etter Gud, lengter etter noe mer enn de livene som de har, og hvis vi som kristne bare står passivt i ro og ikke tar kontakt med dem eller er i bevegelse, så blir det ingenting mer enn at de går hus forbi. Hvis vi er i bevegelse, så vil vi klare å vise Guds godhet, vi vil klare å vise Guds kjærlighet, vi vil lettere klare å vise folk hvem Gud er. Og jeg tror at uten Den hellige ånd, så blir det bare et jag og et mas. Men hvis du er i bevegelse, hvis du stiller deg i en posisjon der Jesus kan få lov til å tale inn i ditt liv, og Den hellige ånd kan få lov til å be deg om å gjøre det, og da kan du si at ja, Jesus, jeg skal gjøre det, men bare hvis du går med meg. Da tror jeg at vi som kristne i Norge kan få lov til å se store ting. Jeg tror at vi kommer til å se veldig mye fantastisk, folk som blir møtt av Gud, hvis vi velger å bevege oss fra en passiv kristen til en kristen som blir fylt av Den hellige ånd og gjør det han ber oss om. Så det er min utfordring til deg. Neste gang du hører en liten sånn stemme inni hodet ditt eller en tanke som bare sier, kan ikke du gjøre dette? Ta og så gå på den tanken. I verste fall så får du et nei. I beste fall så forandrer du evigheten for noen. Vi prekes.